Så her i munkebåten, gå opp her da, og der var vi campet der. Så planen å liksom gå opp og rundt her, helt til vi kommer her til rundemannen som er der. Så skal vi fortsette ned her til Fløyfjellet, som er der. Og så kommer vi jo ned til byen etterpå. Prosjektet er at jeg kan prøve å ha en overnattingstur ute en gang i måneden. Og ideen bak det er altså for at det er veldig givende. Man vet at man er ute i naturen når man kommer seg vekk fra sjas og mas og skole og stress og sånne ting. Så en gang i uken prøve å, ja. Dette var en mann som kaller seg som en vanligdags oppdager. Og det var en barnefar som fant ut at han fikk ikke tid til å liksom bli en stor oppdager, sånn som Fridtjof Nansen eller Roald Amundsen. Fikk ikke tid til dette her. Så han fant rett og slett ut at en gang i måneden, det må jeg kunne klare. Så da skrev han en bok om det. Har han en overnatting ute en gang i måneden. Og det har fungert kjempebra. Han sa at det var veldig givende. Og det var noe jeg hadde lyst til å prøve ut. Så det er det som er bakgrunnen for prosjektet. You ready? Ja. Går kamera? Ja. Planen, skal jeg snakke norsk? Ja. Nei, planen er at vi skal gå og finne to sånne pinner som vi skal spikke til pølser og marshmallows. Så det blir kjempebra. Da skal vi opp her i veien, for der vokser det litt mer sånn skrått, sånn at vi skal hente den. Har du ketchupen? Åja, den må jeg ha. Ja, du kan hente den etterpå. Ja. Litt mer glad. Begynner å gå da? Ja.
litt krevende med tau og litt sånn. Vi hadde jo begge tunge sekker, så det var en utfordring. Men det var veldig artig. Det mange høydemeter på kroppen av stangen, så det veldig spennende. Men når vi kom inn til den bytte der, så begynte det å snø ganske kraftig og blåse. Så det var litt vær, forskjellig vær og vind. Ja, som man, de fleste vet, så jo, verden er jo oppdaget. Men man trenger jo ikke gjøre så mye for å ha et lite eventyr. Bare det å komme seg en tur på fjellet, komme seg ut i naturen, grille en pølse, varme litt vann på en kjele. Det kan være så enkelt, men det kan også være så ekstremt som for eksempel å kjøre ned en fjellside, gjøre ting som det, eller ta en padletur, og sånne ting. Så det, kommer an på hva man vil ha det, og hva man får ut av det. Så, men nå er jo det verket. Ja. Det er ikke så lurt å gå over her ennå det. Jeg ser jo vardene da. Ja, skal vi bare gå opp til neste varde og se? Ja. Men det kan bli en time eller to. Ja, det blir jo fort det. Jeg vet ikke at det er langt. Vi går til neste varde og ser da. Ja, det går fint det altså. Men, jeg får ikke lyst til å gå ned. Ja, det er trenger ikke gå langt for å oppdage. Det viktigste er bare at du kommer deg ut. Bare å ta en tur rundt i byen er jo egentlig nok. Oppdage nye gater, nye smø, steder du aldri har vært. Men du kan også for eksempel bli enig om at den og den dagen skal jeg ta en tur det og det stedet, til den og den fjelltoppen, og bare utforske igjen. Så det er bare å komme seg ut. Ja. Dørstoppen, så vi sier det. Never stop exploring.
My name is Tom Selmater, professional outdoor trainsman, and professional outdoor. Oi.